I dag det semesterstart, og det markerer også starten på faddeveka, hvor studentene kan bli kjent med hverandre, bli kjent med høyskolen, og også bli kjent med Volta. Veldig bra, så tror jeg gleder meg til å møte nye folk. Det innholdsrik og mye ny intro. Velkommen til Volda! Vi jobber jo på kommunikasjon, og vi da i dag en del av smittevernpatruljen ved høgskolen, så vi skal gå litt rundt og følge med at folk ikke samler seg ihop i tette klynge og holde litt fornuftig avstand. Jeg gleder meg veldig mye til å begynne å studere og møte nye folk. Vi gleder oss til fadderveka. Ja, og praksis. Jeg gleder meg som faren. Jeg lover barnet. Ja, jeg gleder meg. Ja, da vi full gass på fadderveka. Nyte dagene. Velferdsgruppa ved Høgskolen i Volda. En del av det, vi flere av oss. Og vi tenker at vi har lyst til å være her litt for ja, de som trenger å kanskje snakke med noen og være med på litt og ha arrangementer vi også under fadderveka som en hurtig venn. Det skal bli veldig kjekt å bli kjent med nye folk og få nye opplevelser. Jeg tar deg imot med åpne armer, sørger for at det er gøy, så tror jeg kanskje det går av seg selv. Håper du som student får en fin start på din studietid her i Volda. Kos deg masse! Lykke til!